Denne sykkelen er full av komfort. Urban LB 4 kan være til glede for hele familien. Rammen er designet sånn at hvem som helst mellom 1,55 og 1,90 kan sykle på sykkelen. Og alt du trenger å gjøre er justere på setehøyden og styre. Det betyr at minstemann i familien kan bruke den til fotballtrening, eller far kan sykle til butikken. Større hjul og brede dekk gjør at sykkelen er komfortabel på det meste av underlag. Dette er en sykkel som egner seg godt som en pendlesykkel. Det lave innsteget gjør at det er lett å trå av og på sykkelen. I tillegg har du brede holker foran på styret, så du kan lene deg på det, og et bredt sete som også er mykt og komfortabelt. Hvis du skal ha med treningstøy eller stikke innom butikken, er det lurt å ha et bærebrett. Dette bærebrettet er utstyrt med AVS-systemet, som gjør at du kan klikke på forskjellige utstyr, som denne kjølevesken fra Tramvelo, som er perfekt hvis du skal ha med sykkelen på piknik. DBS Urban LB 4 er utstyrt med en Shimano E6100-motor, og med et 418 watt-timers batteri betyr det at du får en rekkevidde ved normalt bruk på mellom 5 og 8 mil. Motoren yter 60 Nm i dreiemoment, som gir deg god hjelp også i de bratteste bakkene. Det er enkelt å løsne batteriet fra rammen. Du bruker nøkkelen, vrir om, deretter kan du vri batteriet ut sidelengs fra rammen. Det er enkelt å lade det. Du kan lade det både inne eller mens det står på sykkelen. Du får hydrauliske skivebremser både foran og bak, kjedebeskytter, skjermer, en solid støtte som sykkelen kan stå på. I tillegg så har du lys både foran og bak. Urban LB 4 bruker samme nøkkel for batteriet og for den FK-godkjente rammelåsen som sitter bak på sykkelen. Med rammelåsen kan du også bruke plug-in-låser som en kjettinglås eller en wire-lås for å låse til gjerder eller stolper. Det er veldig enkelt å bruke Urban LB 4. Du skrur den på ved å holde inn på displayet, så har du knappene på venstre side som du bruker for å bestemme assistansemodus. Urban LB 4 kan løse transportbehovene til både liten og stor i familien.